setter vi strek for denne. Siv Jensen, du får deg en hvilepause. Takk for at du kom, Marianne Martinsen. Og inn kommer gründeren Mathias Mikkelsen. Han 25 år gammel og skal møte Snorre Valen, som litt eldre fra SV. For det vi skal diskutere nå, det formueskatten. Neste år så foreslår jo ikke regjeringen så veldig mye senking av formueskatten. 1 milliard det som satt av til det. Det du glad for, Snorre Valen. Men Mathias Mikkelsen, du vil jo ikke senke den i det hele tatt, men Mathias Mikkelsen, du 25 år gammel, og du har startet 2 selskap så langt. Du finner på apper foreløpig. Så solgte du leiligheten din og flyttet til San Francisco og bodde i et skap i Silicon Valley, så vidt jeg har skjønt. Hva det som driver deg til å drive med dette? Jeg har jo en drøm da, om å bygge et selskap. Om å bygge verdens største teknologiselskap. Det neste Tesla, det neste Apple. Det det jeg har lyst til, og det inkluderer jo tusenvis av norske arbeidsplasser. Det inkluderer masse bidrag til det samfunnet her. Det inkluderer å sette Norge på kartet. Det finnes mange teknologiselskaper der ute, men de alle fra utlandet. Jeg vil at vi skal ha alle muligheter til å skape de ledestjernene her til lands da. For selskapene dine nå i Norge? Selskapene i Norge, og jeg også holder til i Norge, men jeg bruker ca. 50% av tiden min i USA. Og ved å lage apper som forhåpentligvis bedrer din hverdag, som kan bedre Snorre sin hverdag, som kan bedre alle der hjemme sin hverdag. Derfor vi våkner opp om morgenen og jobber natt og dag for å skape sånne løsninger. Og hvor blir problemet når formueskatten dukker opp? Formuesskatten gjør at vi ikke får konkurrert på samme premisser internasjonalt. Vi lever i et globalt samfunn, og de premissene som formuesskatten bringer til bordet, det gjør at det mye vanskeligere, eller som jeg mener da, umulig å konkurrere på det globale samfunnet enn hvis jeg hadde vært fra et annet land, som gjør at jeg må flagge ut mest sannsynlig. For hva tenkte du første gang du hørte om at det var formuesskatt, og du måtte kanskje betale det etter hvert? Jeg fikk beskjed om det her i fjor, og da trodde jeg helt seriøst at det var kødd, at ikke det var reglene, men det viste seg å være en realitet. Snorre Valen, hvorfor skal han møte denne skatteveggen? Ja, det slipper han å gjøre foreløpig, da, for det ikke nok kapital i selskapet, og for din del enda. De aller fleste gründerbedriftene som starter opp i Norge, og som vokser og som gjør det bra, de betaler ikke formuesskatt i starten, eller eierne gjør ikke det. Og blant de eierne som betaler formuesskatt, så betales de i snitt mindre enn 25 000 kroner. Og det jo mye, mye mindre enn en helt vanlig lønnsmottaker betaler. Og formuesskatten viktig å ha, fordi den sørger både for at noen av de mest velstående i Norge betaler skatt i det hele tatt, og det inkluderer jo ikke deg. Men det betyr også at hvis vi fjerner formuesskatten, så går de aller fleste pengene ikke til gründere som starter opp nye spennende bedrifter, men det går til mennesker som har veldig store formuer og ikke trenger de skattekuttene. Så hvis jeg skulle brukt alle de milliardene som regjeringen har brukt på å kutte i formuesskatten på noe som kan fremme norsk næringsliv, så hadde både infrastruktur og forskning og utdanning og mer støtte til gründere heller vært noe å satse på, synes jeg da. Ja, det jo helt uenig, og det et par grunner til. For det første så kan vi se på en rapport fra NHO som viser til at det 21 000 bedrifter som betaler mer i formuesskatt enn hva de hadde i årsresultat. Det som at du skal tjene 100 000 og jeg skal be om 200 000 i skatt. Det henger jo ikke på greip. Og de tallene du refererer til, det tror jeg det gjelder en rapport som snakker om gasellebedrifter, det riktig? Gasellebedrifter et veldig lite antall bedrifter av samfunnet, og ikke totalen. Og de bedriftene som blir straffet hardest av formuesskatten ville aldri vært gasellebedrifter. Da snakker vi om for eksempel Twitter, Facebook, Snapchat, Tesla. Sånne type bedrifter ville aldri vært en gasellebedrift, for de ville hatt et massivt minus i årsregnskapet sitt, som kravet for å være gasellebedrift, at du har et positivt årsregnskap. Så vi kan ikke velge oss ut et lite segment av bransjen som aldri vil bli truffet av det, og så si at det fakta. Vel, det jo sånn at de fleste bedrifter i Norge klarer seg veldig fint også med formuesskatten. Og vi har valgt en modell i Norge der selskapene betaler mindre selskapsskatt, men så det sånn at eierne betaler formuesskatt hvis de gjør det bedre. Det sørger for det første for at alle bidrar i det norske samfunnet, men det gjør også at vi kan betale for alle de tingene som gjør at norsk næringsliv gjør det så bra. I dag gjør norske eksportbedrifter det kjempebra. Vi har en masse fordeler som andre sammenlignbare land ikke har. Og USA for eksempel jo et land som ofte får titelen amerikanske drømmen, og der belønner man mer det å lykkes og sånn. Men jeg reagerer litt på at vi hele tiden snakker om Norge som et samfunn som straffer det å lykkes, eller hvor det janteloven som styrer, for det jo ikke riktig. Norge har lavere selskapsskatt enn USA.
Norge har lavere utbytteskatt enn USA, og vi har mange flere dollarmilliardærer per innbygger enn USA. Vi heier alle på deg, Mikkelsen, men vi mener bare at når du en gang i fremtiden tjener store penger, så bør du også bidra litt av det i formuesskatt. Men det er ingen gründere til det landet her som er imot skatt. Det skal vi gladelig betale, men for det første så kan dere ikke komme og hente de pengene når vi ikke tjener en krone. Det er snakk om, hvis jeg går på børs i morgen med det selskapet her, og får en verdisettelse på det, så kan det selskapet gå i massivt minus, ikke tjene en eneste krone, trenger masse kapital for å bygge selskapet videre, og være en ekstremt vanskelig oppstartsfase. Samtidig så skal staten komme inn og si, nå skal vi ha skatten din, Mathias, for vi har tjent noe som helst. Jeg er ikke en rik person, disse gründere er ikke rike. Det er folk som så vidt har kommet i gang, som ikke har de pengene. Det er en av to ting som kan skje når du går på børs, og det er resultatet. Du må ta et utbytte, for det er jo ikke penger der, jeg har ikke de pengene. Ta et utbytte, 1, 2, 5 millioner, så er det millioner jeg ikke kan bruke på videreutvikling, på nye ansettelser, på kompetansehevning. Det andre er å selge aksjer, og da vil jeg over tid miste kontrollen av mitt eget selskap. Er det det samfunnet vi skal ha? For gründere blir kastet ut etter hvert fordi at de mister kontrollen av sine egne selskaper. Hadde jeg vært i Sverige, så hadde ingenting av dette gjort. Da kunne jeg konkurrert på alle samme premisene som andre bedrifter. Det er jo sånn at de aller fleste bedrifter i Norge klarer seg helt fint med formuesskatt. Og det er også sånn at de aller fleste land har utfordringer som Norge ikke har, nettopp fordi vi har det skattesystemet vi har. Der det er sånn at alle bidrar, der det er sånn at vi kan betale for en bedre infrastruktur enn mange andre har, der vi kan gi gratis utdanning til de menneskene som trengs som kompetanse i din bedrift, der vi kan bygge ut et bredbåndsnett som er bedre enn det man har i de fleste land. Og vi på Stortinget vi kan jo ikke endre skattesystemet fordi enkelte frykter at de en gang i fremtiden, når de har bygd opp mye større formue, må betale formuesskatt. Det er litt illustrerende at Erna Solberg, statsministeren vår, hun har prøvd å finne en masse eksempler på bedrifter som går over ende på grunn av formuesskatten, og det har endt med flauser for henne hver gang. Og det er jo ikke fordi hun har dårlige researchere, men det er fordi det er helt andre utfordringer i Norge en dag enn mangelen på store formuer, og det at mange mennesker mangler jobb, og at regjeringen, i stedet for å satse på investeringer for deres del, kutter i formuesskatten i stedet, som regjeringens egne utredninger sier ikke har noe særlig effekt på Helt til investeringer. slutt, Mikkelsen, du kan ikke bare flytte til USA da? Jeg er stolt over norsk, og jeg vil bygge noe som er norsk. Jeg vil ikke at det skal være amerikansk, dessverre. Det er jeg helt enig med deg i. Tusen takk for at dere kom. Vi er klar for neste duell. Og da sier vi velkommen til Anders.